bygge en sånn unge med. Ja, nå vet jeg hvor jeg er med. Nå ble det for mye for meg her. Hva som skjer mynta med nå? Hva får jeg på å legge ut nå? Please, litt tilling for deg. Litt tilling. Yo, riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn er Fredrik Hjell Nordvind. Det er kjempehyggelig å se deg, og jeg er tilbake med Fortnite Arena. Altså, hvem skulle ha virkelig trodd det? Blir en veldig turbulent match, men i alle fall masse spennende byggefights, masse spennende kills, og det kommer til å bli en fryd og gammel, for å si det sånn. Du får ta altså husk å bruke North Window i iChoppen. Vi nærmer oss 200 stykker som bruker supporter-koden, og når 300 av dere bruker den koden, så kommer vi til å gifte skins til dere. Det lover jeg at dere også gjør. Du får også ta oss, husk å legge en stor tommel opp på videoen her, ta oss og abonner på kanalen, og sist men ikke minst, husk å klikke på bjella. Så vi er tilbake på Arena, kjære folkens. Dette kan bli veldig, veldig spennende. Jeg ser på at Arena er noe som jeg ikke spiller lenger. Sist gang jeg spilte Arena var liksom å ha den der serien som var Road to Champion, eller Road to Pro, eller jeg vet ikke, jeg husker faktisk ikke helt på kanten, ok? Ta bare og starte i hvert fall her nå. Oh, god damn. Glem det. Å, herregud. Kødde du. Hjelp meg. Nei, jeg går ikke. Herregud, takk Gud for at jeg fant den shoten her. Altså, virkelig. Altså, jeg har vært så sinnssykt død. To på riktig nok, egentlig 10 HP. Men altså, fy flate. Det kunne ha gått så gære det. Kunne ha gått så sinnssykt gære. Altså, jeg kunne ha leser meg som bare det. Altså, han kunne ha virkelig leser meg. Skal vi se her nå. Så startet egentlig ganske greit her nå. Men vi kan bare ta og så samle. Wow. Mange skudd skal du ha på meg? Jesus Christ, det var akkurat det jeg sa, ikke sant? Kunne ha blitt verre. Sant det, du får jo liv og sånn shit her i arena. Nydelig. Ja, det hadde jeg helt glemt da. Ok, det er faktisk ganske fett. Høres som om det er rett under her, liksom. Hei. Han var noe, du. Jeg trodde jeg forsto en gang heller at jeg var rett over hodet, yes. Nei, ikke sikker da. Kom igjen da. Ett skudd, liksom. Kom igjen da, 28, nydelig. Hvor mange måtte jeg treffe denne fyren her da, for å døve? Herregud, det her blir for gærent, ass. Nice. Hvor er nesten da? 46, så har jeg et skudd igjen. Kødde med meg. Kom igjen da. Please, liksom. Nei, jeg skal ned på der. Jeg skal ned på der. Hva er nesten da? Ja, nå vet jeg hvor jeg er nå her. Nå ble det for mye for meg her. Da vet du. Herlig. Fy flate, sykest her er det. Ja, det er helt sykt. Helt sykt. Altså, jeg forventet meg ikke akkurat på en måte at det var noe sånn shit. Skikkelig gode spillere, det skal være helt ærlig å si. Jeg forventet ikke det. Litt denne motstand, ja, det forventet jeg meg. Men ikke akkurat dette her, for å være helt ærlig. Altså, det gikk faktisk overraskende mye bedre enn jeg trodde. Og det er litt building. Det er litt, jeg synes det er ganske morsomt. Jeg synes det er ganske artig. Skal være ærlig å si det. Det er faktisk lenge siden jeg hadde så morsomt med å spille Fortnite. Legit, liksom. Så vi har kommet oss videre her, og jeg har fått tak i Infantry Rifle, som vi har her nå. Helt nytt rifle, ikke sant? Nei. Jeg er dårlig. Det er 3 V, ja. Hvorfor må jeg ha 3 V her? 33. Ikke pike, altså, skal du begynne å ta meg. Ikke gjør, da. First point accuracy, for å si det sånn. Skal vi se om vi klarer å lure oss til å komme oss på toppen da. Prøv alle for å ta han. Det kan bli her for å være utfordrende. Nei, vi får prøve nå, Prøv. Hater egentlig situasjonen som det er. Se der da. Ja.
Sheesh. Hvorfor svarer du ikke frem at solen kom, bro? Åh, du er drittunge. Du er så drittunge, ass. Så styrker jeg på meg, folkens, så er jeg faktisk kommet meg veldig, veldig godt til gårde. Jeg gidder ikke liksom å kødde med å bare bruke lang tid på å måtte være baki der, for at jeg orker ikke helt på å deale med sirkelen, så for at jeg... Altså, jeg har jo healing å gjøre det, men jeg er ikke noen stor fan hele tatt, for så har jeg tida til å faktisk komme meg inn, så ønsker jeg å bruke den tida på å komme meg inn på å faktisk gjøre det. Skal vi se. Ja, det her var jo fantastisk. Jeg har jo seriøst kommet midt i en Jurassic Park-video, så det er ikke måte jeg på, så det er sånne Tyrannosaurus Rexes overalt der. Ah, fy flate, why? Why? Og han der, selvfølgelig, han der er jo ikke noe planteter han der, vet du, han er jo kjøtteter da. Så vi er tidsprøy han nå. Åh, skjær, badeball, nydelig. Der vet du, ok, send tilbake. Nei, du, kjedelig, det er nedi. Jeg tenker at siden jeg har den der ene øya her i sirkelen, hvorfor ikke bare billigte? Eneste som bekymrer meg litt nå, at å si at det er en bil der, jeg vet at det er spillet bak meg. Jeg skulle gjerne ha denne fairgun, det er i hvert fall sinnssykt nice. Men jeg vet det, at det er noen spillere her nå. Det bør i alle fall være det. Wow, den spiller jo! Kom igjen nå. Der da, ok, sweet. Hva som skjer med internetet nå? Hvorfor er det på å legge ut nå? Altså, det kan ikke skje. Altså, legit. Fjern dere der krysstegnet. Fjerne. Spiller til her nå. Bygger han seg under meg? Ja, men bygger... Hva i alle dager, han ville jo ikke edite veggen min. Altså, skjønner jeg ikke. Ta den her, ikke sant? Og så gå... I don't really know, man. Vi prøver ikke på det igjen. Ja, men... Det vil jo ikke! Kom her nå. Litt tilling. Please, litt tilling bare. Litt tilling. Den vil jo ikke edite ned, liksom, eller vet du? Kom her nå, jeg må overgitt. Ja. Kødde, men jeg fikk ikke det da. Jeg skulle gjort det tidligere. Legit, jeg skulle gjort det tidligere. Åh, fy flate. For real, kødde. Jeg skulle gjort det mye tidligere. Altså, han... Altså, hopper den og kommer ut! Åh! Altså, hva for noe spiller jeg da her, liksom? Jeg møtte liksom eneste svettisen som var på det ene der. Det er liksom, det her mine forventninger av liksom første matchen i arena var. Det her var liksom mine forventninger. Åh! Akkurat det der, så perfekt eksempel, dere kan møte deg. Jeg møtte bare en spiller som skulle være akkurat sånn som meg, liksom, og bare ta på en måte av alle sammen. Nei, men fy flate, folkens, jeg hadde virkelig ikke forventet meg akkurat det der utfallet der. Altså, jeg hørte jo på en måte og skjønte at den kom til å slå meg ned. Det gjorde jeg virkelig. Fikk en god del skub på den, dessverre så skadet jeg den veldig lite. Jeg føler som generelt når du går i en byggefart, så skader shotgun ekstremt lite i forhold til liksom på en måte den bruker, og for eksempel hvis du får på en måte one hit, da. Enn liksom når du har byggefart, så skal de enda mye mer. Jeg vet ikke om det er bare med meg, men liksom... I don't really know. Jeg har virkelig ingen verdensanse. Skulle egentlig hoppet ned i vannet mye tidligere. Hørte liksom jeg holdt på å... å skjøtte, men jeg har kommet til å slette det, så jeg har vært vann uansett, eller. Jeg har kommet til å waste av matchen som bare det, så jeg vet ikke hvordan utfordret jeg har vært i alle fall, men spennende var det nok. Jeg håper virkelig at du liker videoen. Ta gjerne legge en stor tommel opp videoen. Ta gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet. Ta gjerne også abonner på kanalen min, så snakkes vi veldig veldig snart igjen med en ny video. Ha det.